Velkommen. Vi skal nå finne den antideriverte ved variabelskifte. Det er en teknikk som krever litt trening, og man må på en måte vite litt hva man ser etter. Men med litt trening så pleier dette også å gå veldig bra. Man kan ha i bakhodet at det man egentlig gjør, det er kjerneregelen som vi har i derivasjon, bare at vi gjør denne baklengs. Vi tenker oss at vi har et uttrykk som ser ut som følger. 2x ganget med sinus til x i annen pluss 1 dx. Det betyr at det her skal antideriveres med hensyn på x. Det uttrykket her har vi ikke noen regler som fungerer på ennå. Men det vi kan notere oss her er at vi har en kjerne her sånn. Det er det vi skal ta utgangspunkt i. Så vi kaller den kjerna her for U. Jeg skriver på siden her. Så U, det er da x i annen pluss 1. Og så skal vi nå derivere den kjernen her, og det er ganske greit. Men vi tar et lite sprang tilbake til første klasse, hvor vi så på definisjon av den deriverte, og det, der lærte vi første gangen at det er, man tar delta y og deler på delta x, men siden funksjonsuttrykket her er u, så er jo, kan dette skrives som delta u på delta x, eller om man vil du dx. Og deriverer vi u, x i annen pluss 1 derivert, det blir jo bare 2x. Altså, 2x, det er det samme som du dx. X. Så det er en sånn liten mellomregning vi har gjort. Så skal vi se på hvorfor vi gjør det på den måten her, for det kan tilsynelatende virke litt tungvint. Men nøkkelen her er at hvis den deriverte av kjernen, stemmer ganske greit overens med det vi har foran uttrykket her sånn, så er det en av disse indikatorene på at vi kan finne den antideriverte med variabelskiftet. For det vi gjør nå, det er å skrive opp uttrykket en gang til. Men nå erstatter vi 2x med det som vi fant ut at 2x kunne skrives som, nemlig du dx. Det er det samme. Og så har vi fortsatt sinus, men i stedet for å skrive x i annen pluss 1, så skriver vi bare u, for vi har sagt at det er det samme, dx. Og det vi oppnår med dette her er det som kalles for et variabelskifte, for nå har vi dx på slutten her, det betyr jo at vi skal integrere med hensyn på x, men så har vi også en dx her nede i nevneren, og da kan vi faktisk forkorte den mot den, slik at hele x-variabelen den forsvinner bort, og vi sitter igjen med et integral, da plasserer jeg bare det ut til slutt, som ser ut som sinus til u ganget med du. Og det betyr at vi skal integrere dette med hensyn på u. Og det kan vi godt gjøre. Den antideriverte av dette her finner vi jo ganske enkelt. Det blir jo da minus kosinus u pluss integrasjonskonstanten c. Og setter vi inn for u, så får vi at dette her blir minus kosinus til x i annen pluss 1 pluss integrasjonskonstanten c. Og det vi har gjort her nå, da, det er jo egentlig også antideriveret et uttrykk som
ville vært litt problematisk med de andre reglene som vi har lært så langt. Og hele trikset her er da dette variabelskiftet. Vi setter da opp en generell regel for det her, for hvis vi har et uttrykk som er slik at vi har en funksjon av en eller annen kjerne ganget med den deriverte av kjernen dx. Da er jo u her en funksjon av x. Da er det mulig å skrive om det uttrykket her til den integrerte av f av u du. Og der så vi jo at du, det er jo her dette variabelskiftet skjer, det er uderivert dx. Det er litt vanskelig regel det her, men med litt trening så går ofte det her veldig bra. Og det vi må se etter er at er uttrykket ganget med den deriverte av kjernen, så er ofte det en sånn god indikator på at vi kan bruke variabelskiftet. Hvis det hadde for eksempel stått 4x her, så hadde ikke det vært noe problem, for da kan vi trukke et konstanten 2 på utsiden, slik at vi har 2 ganget med 2x. Så med litt trening så lærer man seg hva man skal se etter. Vi skal også få noen filmer hvor vi viser noen eksempler på hvordan vi bruker denne regelen, finner den antideriverte med et variabelskifte.